Ja, Ragnhild Haga, du en av de som ligger godt an til å få gå denne distansen i VM. Hva forventninger har du til dagen i dag? Jeg veldig spent. Litt spent på formen og føre og alt egentlig, så det blir veldig godt å komme i gang. Har du trua på medalje i dag? Jeg tror det blir hardt, men jeg skal i hvert fall være med å kjempe blant de nest beste. Det er målet mitt da, å gå fort. Mm.